datteren vår. Å, kjære Ngogo. Skal vi se om vi får det riktig. Ngogo Tobaga. Vår svigermann. Så ble dere altså gift. Henriette, på en slik dag så må det jo være lov for pappaen din og meg å se litt tilbake, litt bakover. Du er jo oppvokst i byen her, i et ressurssterkt hjem, om jeg må få si det selv. Ja da, og det er hyggelig nabolag der du og de andre ungene lekte Synnøve Solbakken, Anita Hegeland og Per Gynt. Jeg kan spesielt godt huske den lille lyse bestekameraten din, Christian. Ja, og sønnen av statssekretær Fagerberg, ja, Christian Fagerberg var det. Ja, han var pappaen din og jeg veldig glad i. Ja da, husker du han? Ja, du har ikke glemt han? Nei. Du var så forelsket i ham. Og jeg tror faktisk at han fortsatt er begeistret for oss. Ja, men nå var det jo ikke Christian vi skulle snakke om i dag, men om... Ja, Ngogo Tobaga. Henriette, du har jo alltid vært engasjert, opptatt av de svake. Vi hadde allerede, da du var 7 år, fjernadoptert en søskenflokk på en 12-13 eritreiske små barn, så vi holdt liv i den gangen, og det betyder mye for deg. Du har på mange måter vokst opp i en multikulturell hverdag. Jo, trivdes utmerket i regnbuegruppa i barnehagen, med noen antirasistiske teateroppsetninger og eksotisk mat og sangleker fra hele verden. Og det var kortspill. Det var liksom du mest glad i da, Henriette, selv om du alltid ble sittende med svarte per. Nei! Jo, og da du skulle videre over på videregående, Henriette, så var det helt naturlig at du skulle gå i den internasjonale klassen. Ja, for det er fargerikt med fargerikt fellesskap. Ja, det er det, Henriette. Men å gifte seg blir nok spennende. Men vi har jo alltid vært opptatt av det. Henriette har vært opptatt av det at du skal være selvstendig og ta egne valg, og det har du, Gud hjelp meg, alltid gjort. Altså. Men jeg kan huske da første gangen far og jeg, forstår, vi sto i stuen hjemme, ved det store vinduet i stuen hjemme. Det var første gangen vi så deg og han komme gående veien oppover mot huset. Du, brun og fin, etter et langt feltarbeid i Afrika, og ved din side, ja, der var han altså. Han var brun og fin han også. Og ikke så veldig høy, men med en helt sånn fantastisk, veldig spennende hårfrisyre som han har den dag i dag. Og vi sto der, og så vi dere komme oppover der, og da sa vi der, ja, se på den, det sa vi. Henriette, du har jo i dag ikke valgt den sånn tradisjonelle norske brudekjolen som jeg og min mor og hennes mor igjen valgte. Den har ikke du valgt i dag. Du har valgt en afrikansk spennende versjon, en slags brudeserk, er det vel nærmest. Den er veldig frodig og spennende. Og din mann, han har ikke kjole og hvitt som din far og hans far igjen, men han har kjole han også, så det passer vel fint. Ja, men da tenker jeg vi har kommet så langt at vi bare skal si at gjort er gjort og spist er spist, kjære venner og familie. Jeg skal bare helt avrundingsvis bare informere alle gjester og familie om at maten vi har fått å spise i dag, som er nyen i dag, den er familien til han som har bestemt. Og hadde vært opp til oss, så hadde vel kanskje svinesteken stått på bordet, men jeg håper høna og brødet smakte. Og sist, men
men ikke minst, kjære Henriette, til lykke med din nye mann. Vi stiller som alltid med et åpent sinn, og en ting er i hvert fall sikkert, Henriette. Du har fått en mann med bein i nesa. Skål!